Hei og velkommen tilbake. Det 11. desember, og det betyr at det på tide med kapittel 11 av Snesøstra. Mens jeg gikk hjemover fra svømmehallen, tenkte jeg på julestemning. Hedvig fikk julestemning av Sne. Jeg fikk da pepperkakelukt. Men hva egentlig julestemning? Det ikke rart hvordan man vet så godt hva det betyr å ha julestemning, men så det likevel så vanskelig å beskrive følelsen? Julestemning, det liksom en myk og plysjaktig følelse som prikker i tærne og får hjertet til å banke litt fortere, men ikke så fort at det blir ekkelt. Julestemning en sånn følelse som gir deg lyst til å slå ut med armene og klemme noen inntil deg. Julestemning får deg til å synge, til å le og til å få klump i halsen. Alt sammen samtidig. Hvis julestemning hadde hatt en farge, så ville den vært varmgul, tror jeg, selv om jula rød. For julestemning lyser nemlig opp inni meg akkurat som en fakkel. Og Hedvig hadde rett. Sneen kunne virkelig gi en julestemning. Særlig den typen sne som kom akkurat nå. Ikke for tett, ikke for våt, ikke for kald og stikkende heller. Bare lette, fine krystaller som la seg på hustak og trær og gate. Dekka alt det stygge og grå. Dempa alle lyder, som om hele verden ble pakket inn i en myk saueskinnsfell. Selv om sneen var kald, så var det som den likevel gjorde verden varmere, lunere og tryggere. Jeg gikk helt rolig og bare koste meg. Jeg hadde ikke dårlig tid, for ingen ventet på meg. Og når man koser seg med noe, så det om å gjøre å få det til å vare lengst mulig. Jeg koste meg dessuten med å tenke på hva jeg skulle gjøre når jeg kom hjem. Bake pepperkaker kanskje. Eller stikke nellikspiker i appelsiner. Eller pakke inn julegaver. Jeg hadde kjøpt inn til hele familien allerede. Pappa skulle få en kaffekopp, mamma øredobber og Augusta fotballstrømper, for hun var skikkelig god med ball i motsetning til meg. Nå var det altså bare innpakkinga som gjensto. Jeg var ikke så god på det. Det var så vanskelig å få hjørnene rett, og så ble det alt for mye teip. Dessuten var det nesten umulig å få bandet stramt nok, men krøllinga på slutten, den var morsom. Jo lengre band, desto bedre. Det var Juni som hadde lært meg å krølle gavebandet. Og når hun pakket inn sine pakker, så sparte hun alltid bandet til meg slik at jeg kunne få krølle det også, siden hun visste jeg likte det så godt. Sånn var Juni. Sånne fine ting gjorde hun, og det var faktisk ikke ondt å tenke på det nå, det var bare fint. Det var som om hun var her litt, selv om hun var død. Butikkene holdt søndagsåpent siden det nærmet seg jul. Overalt var folk på vei frem og tilbake med poser og pakke i armene. De så travel ut, men ikke sur, og kanskje var de like glad for sneen som meg. Jeg skulle akkurat til å runde et hjørne og gå inn i min egen gate, da jeg oppdaget noen på vei ut av postkontoret tvers over veien, og plutselig var all julestemning som knipset bort. For det måtte være han, den gamle mann, han fra Hedvig sin hage, nøkkelmann. Jeg stoppet og så nøye på han, det samme skjerfet, den samme hua, den samme slitte grønne vinterfrakken. Jo, det var helt klart han, selv om ansiktsuttrykket var annerledes. Han så ikke så sint og trist ut i dag, bare travel. Han hastet av gårde med en stor postpakke under armen, som han tydeligvis nettopp hadde hentet på postkontoret. Egentlig var jeg jo på vei hjem, og jeg hadde jo tenkt å bake pepperkake, men nå var mannen her igjen, og denne gangen kunne jeg ikke la han slippe unna. Han gikk fort, og jeg måtte skynde meg for å klare å holde følge. Jeg sprang over gata, fortsatte på samme side av veien som han. Jeg passet på å ikke gå alt for nærme, for da kunne han jo oppdage meg. Men jeg ville ikke gå for langt bak heller, for da kunne jeg miste han av syne. Jeg var så redd for at han skulle snu seg og oppdage meg, men samtidig, om han så meg, så spilte det jo egentlig ikke noen rolle, for han hadde jo aldri sett meg før. Det var jo bare jeg som hadde sett han. Og hvis han snudde seg, fikk jeg bare se en annen vei, tenkte jeg. Og kanskje plystre, sånn liksom tilfeldig. Nei, kanskje forresten ikke plystre. Det ville virke ganske mistenkelig. Men han snudde seg heldigvis ikke. Han fortsatte bare videre ganske fort. Kanskje han skulle rekke noe. Det var i alle fall ingenting igjen av den nølinga jeg hadde sett i hagen til Hedvig. Han ble borte rundt et garnhjørne, og jeg skyndte meg etter. Nå småsprang jeg, for tenk om han forsvant igjen. Men da jeg kom til det samme hjørnet, kunne jeg heldigvis se han.
Han strena av gårde og var kommet langt nedover veien. Det var en stille, smal og mørk bakgate. Her fantes ingen julebelysning, og dessuten var den ene gatelykta ødelagt, så den sto og blinka mens den lagde en summende lyd. Jeg skyndte meg forbi noen småbutikker som lyste ut på sneen, men jo lenger jeg kom ned i veien, desto stillere ble det. Ingen biler passerte, ingen mennesker gikk forbi. Det var bare den gamle mannen og meg. Han langa ut, gikk sikkert 2 skritt for hvert av mine, så jeg måtte småspringe, og jeg synes at gnissinga i boblejakka laget alt for mye lyd. Nå ble jeg enda engsteligere for at han skulle snu seg, for hvis han så meg, ville det liksom bli tydeligere at jeg fulgte etter han, siden det bare var han og meg her. Men jeg måtte nesten ta sjansen. For han hadde noe med Hedvig å gjøre. Det var noe hun ikke ville fortelle. Hun var redd for mannen, kanskje ville han skade henne, og hvis jeg klarte å finne ut av det, så kunne jeg kanskje hjelpe. Han rundet enda et hjørne. Jeg sprang etter han og stoppet andpustent innerst i veien. Han hadde forsvunnet inn i et trangt smug. Jeg skimte han ved en dør der nede. Han dro frem nøkkelknippet sitt igjen, det samme nøkkelknippet. Jeg kunne høre klirringa fra alle nøklene. Så fant han visst den han lette etter, for nå stakk han den i låsen. Den gikk rundt, og døra åpnet seg. Så gikk han inn, lukket døra og skrudde på lyset. Det strømmet ut på sneen fra både vinduet i døra og et stort utstillingsvindu ved siden av. Jeg ble stående som fastfrosset der på gatehjørnet. Hva i alle dager skulle jeg gjøre? Det var det 11. kapitlet. Kom tilbake i morgen, så får du kapittel 12.